I idylliske Lardal kjemper 6 deltakere fra 3 treningssenter I Vestfold om å være raskest, tøffest og sterkest. E2, Stamina og Spenst skal gjennom 8 programmer utfordre sine egne grenser I Skandinavias største klatrepark. Her gjelder å være I form, holde hodet kaldt og samarbeide under press. Dette mestersjansen. I forrige episode fikk vi se Team Stamina gå på en skikkelig smell I edderkoppnettet. Team E2 kunne juble over sin andreplass, mens Team Spenst nok en gang kunne kose seg alene på toppen av tabellen. Egenskapene har vi stadig utfordret I denne serien, og nå føler vi at deltakerne har blitt såpass komfortable med høyden at I dag må de klatre sammen. Dagens utfordring familien høyt. Dette en helt gjennomsnittlig løype I høyt og lavt aktivitetspark. Men I mestersjansen så ikke det utfordrende nok I seg selv, derfor skal deltakerne være bundet sammen I bena og må gjennomføre sammen. Lagene kan bruke alle hjelpemidler. Dere klare? Dere spente? Ja, vi klare. Ja, vi klare. Dette en oppgave dere tror kan gå bra? Ja. Ja da. Vi fikser det, vi. Da det bare å starte. Ja. Tror du vinner, ja. Min største styrke I konkurransen må vel være humøret mitt. At jeg tar det meste egentlig med godt humør. Så lenge det ikke livsfarlig det jeg skal gjøre, så ja, da jeg stort sett glad. Jeg har tro på at vi kommer til å vinne hele skiten, fordi vi et veldig bra team, jeg og Monica. Så vi har også hatt spinningteamer sammen her på E2 og hatt kjempesuksess med det. Vinner dere det her? Ja, det gjør vi. Tia, kjapp som det. Ja, vi løper. Da det bare å gjøre seg klar da. Ja, du, hør nå. Vi hinker på ett bein, for da går det bra. Det klart vi hinker på ett bein. Vi ikke sikre vi følger den, men dette greier vi. Vi lener ved siden av meg, så blir det jo litt, jeg synes det litt gøy også, for at hun brenner jo så for dette her, ikke sant? Hun jo helt der oppe, og det skinner jo gjennom på dama. Så en fantastisk egenskap. Men jeg ser jo det at det fort kan bli litt konflikt med meg, ved at jeg synes det gøy å være med, og vil selvfølgelig gjerne vinne. Konkurranseinstinktet mitt, den tror jeg faktisk på topp. Jeg hater å tape, så jeg har ikke tenkt å gå herfra med et tap. Om jeg gjør det så fort som mulig, og etter gårdsdagens pinelige 25 minutter, så har dere litt å ta igjen her. Vi har litt å gå på. Litt å gå på. Dere må gjøre det litt kjappere I dag. Ja. Dere klare? Ja, vi er klare. Kjører vi I gang. Jeg et super konkurransemenneske, og forhåpentlig så jeg en rette det også. Mitt konkurranseinstinkt, det ganske heftig hvis jeg på lag med noen. Hvis jeg alene, så det vel litt mer rolig og ja, moro å være med. Hun sikkert kjempebra på noen ting som jeg kjempedårlig på, omvendt, så lenge man har gitt hjerne, så må man være fornøyd. Heldigvis så det ikke alt for høyt her, så må jeg bare ønske dere lykke til. Så sier vi klar, ferdig. Så du har en skjerm til foran. Men nå går det på. Ja. Ikke ta mellomsteget, bare rett over. Åja, sånn er det. Vet du, dette null stress, Roger. Kom igjen. Dette krysser vi. Kom igjen. Litt fortere.
Nei, det... Ja, nei, sier jeg. Unnskyld. Unnskyld. Vet du hva? Vent litt, vent litt. Jeg kom for skjevt. Sånn det. Vent, oi, faen. Nei, feil bein igjen. Sorry. Ok, oppå. Du må tenke på at beinet mitt henger etter. Tenk på det. Så vi holder begge to i dette her. Ok, så tror sånn, vi. Så går jeg. Sånn, ja. Sånn, ja. Ok. Flytter. Sånn, ja. Nytt her. Greit. Den ut først. Og så over. Greit. Ja. Ja, ja, ja. Skal jeg være med på tavlen? Ja. Sånn. Ja. Ja. Og så over. Ja. Kult. Bra. Og dette er jo... Ja, få den. Du kan ikke falle nå. Fokus. Ok, greit. Et bein her. Ok. Greit. Greit. Kontroll for kontroll først. Sånn. En over. Oi, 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 oi. Ikke glem, dette her går på tid. Vi ser rundt inn der. Hæ? Under. Du må gå under først. Ja. Er det kropp? Hvordan skal vi gjøre det her nå? Hæ? Hvordan skal vi gjøre det nå? Vi går fint. Ok. Ja. Går det greit? Ja. Jeg følger deg. Takt. Ok, rolig. Ja. Nå må vi slappe av litt. Ja. Kom igjen. Kom igjen, det går jævlig bra. Ja, men bare ikke stress nå. Stresser ikke. Kjører samme takta. Bra. Kom igjen nå, team spent. Tida går. Tida går veldig bra, den. Kom igjen. Ha et lite mellomrom på den venstre foten din når du kommer over med den. Ja. Sånn. Og så tar du venstre foten over. Og så litt lenger bort, så jeg får plass der. Der, ja. Går det bra? Ja, litt til. Ja, ja, det går ikke så fort, men vi gjennomfører, gjør vi ikke det? De andre beina er vel over her. Kom igjen. Over. Kom igjen. Ok. Snart fremme her. Pass på med foten din bak. Ja. Nei, jeg kommer her. Et element igjen! Tida stopper når alle fire bein er på neste plattform. Skal vi ta denne ved siden av hverandre, eller? Det gjør vi. Gjør vi? Ja, et bein opp på den. Et bein opp på den. Forover. Det er bintebeinet forover. Ja. Sånn. Neste. Bind ut. Ok. Ja. Fram. Fram. Og over. Sånn. Ja, og følger. Og der. Jep. Jep. Nå ser dere plattformen! Det henger fast, det henger fast, det henger fast. Oppe. Kom igjen! To stokker til nå! Der. Kom igjen. Over. Jeg må være på plattformen, opp, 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 opp. Jeg er alle bein. Kom igjen! Kom igjen, kom igjen. Kom igjen, Roger! Sitt beinet! Ja. Der! Team 1-2, dere fullførte denne gangen. Hva tenker dere? Det her var nyvri, det. Var det vanskelig når dere var bindt sammen? Det var litt utfordrende. Har dere tro på en seier nå, eller? Nest siste øvelse? Vet du hva, de der gærningene som kommer etterpå, de kommer til å... Vet du hva, jeg skulle ønske jeg kunne stå her og se, for å si det rett ut. Fordi, ja, ja, jeg vet ikke, jeg vil ikke si noe. Men dere er fornøyd med egen fornøyd. Innsats? Ja, ja, ja. Vi ramlet jo ikke. Det gjorde vi ikke. Det er som vi sier om vi blir nummer 1, 2 eller 3. Et fett. Det er jo det. Ja. Det er riktig innstilling. Ja. Du puster litt tungt, eller dere puster begge litt tungt. Var det tungt?
Man blir litt stresset av den foten, og så glemmer han at jeg har en bak, så da blir det litt sånn forte seg etter. Jeg er litt sånn go, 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 ja. Så hopper jeg selv på. Var det en ekstra utfordring å være bundet sammen? Ja. Hvis ikke hadde vært det, så hadde det vært å sprinte deg i dag. Ja. Hvordan tror dere dere har gjort det da? Vi krysser fingrene. Ja. Dag Petter, det virker som om du er ordentlig entusiastisk etter den løypa her, sånn. Var det gøy? Det var ikke så høyt, og da er det mye mer moro å stå på. Og så fikk jeg lov å lede litt denne gangen, og det er jo ikke så ofte jeg får med Lene. Så det var greit at jeg kunne gå foran og fikk gjøre litt mitt denne gangen. Lykke til. Takk. Da er dag 7 over. Var det lettere denne gangen? Ja. Det er gøy å samarbeide, og så kjenner man at man får liksom, at vi begge to blir koordinert og så kommer seg sammen og over. Hvem tror dere vinner i dag da? Det er oss det. Jeg har trua hver gang, jeg. Må det. Blir dere litt gira å høre en som er så selvsikker? Nei. Nei. Det hjelper ikke, Team Eto. Når kommer seieren? Vi får se da. Kommer den i dag? Kanskje. Jeg sikret treplass, så jeg er fornøyd. Bronsje. Siste plass er ikke noe dårlig det heller, og alt kan skje. Det laget som brukte lengst tid, brukte 12 minutter og 25 sekunder. Det laget som brukte kortest tid, brukte 6 minutter og 28 sekunder. Det laget i midten brukte 7 minutter og 7 sekunder. Har du noen formening nå om hvem som ligger sist? Har du, Jan? Ja, nå brukte vi litt lang tid i forrige øvelse, så nå tror jeg vi må. Men fortsatt at det var litt lang tid, eller? Jeg trenger ikke å snakke mer om det. Da kan vi avsløre hvem som brukte lengst tid. Det var Team Eto. Oi! Dere brukte da 12 minutter og 25 sekunder med én straff. Dere var også det eneste laget som fikk straffet. Ja, ja. Da står du mellom dere igjen. Ah. Henriette, er du spent? Ja. Nå har jeg så bare lyst til å slå deg her. Vi vil slå dere også. Lene, ja. Vinner du i dag? Jeg tror det. Hva skjer hvis vi ikke vinner da? Jeg blir jævlig sur igjen. Det beste laget med en tid på 6 minutter og 28 sekunder var Stamina! Yes! Yes, yes, yes! Det var deilig. Det er like deilig hver gang. Henriette, begynner du også nå å bli like selvsikker som Jan snart, eller? Ja, jeg blir det. Her er her som trygger meg opp. Altså, hun vet ikke knapper hun skal trykke på. Lena, er det sånn liten fight nå mellom deg og Henriette? Ja, det blir det. Nå er det skjult. Ja, vi ligger jevnt, så... Er du sur? Ja, litt sur. Jeg synes det gikk bra, men jeg vet ikke hva vi kunne gjort raskere. Så nå føler jeg egentlig at jeg er fornøyd, fordi vi bommet jo ikke et eneste sted. Vi gikk litt ned for tryggheten. Jeg tror vi skulle bare gønne litt mer på. Selv på å ha tatt en sjanse. Men vi gjennomførte jo stråhalen og kontrollerte det. Morsomt, så gøy. Du er fortsatt fornøyd, Dag Petter? Nei, jeg synes det var gøy, og så leder vi veldig fortsatt. Med nok en tredjeplass ser det relativt mørkt ut for Team Eto. I andre enden av tabellen lever fortsatt spenningen i aller høyeste grad etter at Spenst i dag plukket 4 poeng, og dermed bare leder med 2 poeng etter at Stamina har fått bokført dagens seier. Nok en gang er det så jevnt som det kan være i ledelsen. Neste uke er det finale, og da kan alt skje.